En institusjon i norsk kulturliv, elsket av folket og fryktet av makteliten. Han har lenge vært en av våre mest produktive kunstnere, den 52 år gamle Oslo-gutten, som artist, låtskriver, programleder, samfunnsrefser, TV-gjest og forfatter. Det har kommet mye fra Ole Paus hånd. I en jevn strøm over flere år har han spydt ut sanger, synspunkter og shows. Ja, så mye at folk har spurt seg, hvordan kan en mann rekke å få til så mye? Men nå slår bildet av den nesten utrolig produktive kulturarbeideren Ole Paus sprekker. For da vi begynte å gå Ole Paus karriere nærmere etter i sømmene, fant vi flere forhold som ikke lot seg forklare. Horten tirsdag 4. desember 1998. Ole Paus signerer sin nye fotballbok Reisen til Gallia mellom klokken 18 og 19. Han forlater Horten klokken 19.03, og så samme kveld klokken 19.54. 51 minutter senere står Ole Paus på scenen i Porsgrunn. Er det mulig å kjøre fra Horten til Porsgrunn på 51 minutter? Vi forsøkte, og selv om vi kjørte 10 km i timen over den gjeldende fartsgrensen, så kom jeg bare hit. Og selv om jeg måtte stoppe og bæsje i Tønsberg, er det langt til Porsgrunn. Du kan ikke se Porsgrunn herfra. Her kommer Ole Paus og Anne-Grete Preus. Så den 4. februar 1999 klokken 19.32. Ole Paus deltar på direkten i NRK 2s program Bokbadet. Samme kveld klokken 21.36 er han gjest i Først og Sist på NRK 1. Vanlige seere har ingen grunn til å reagere, for de vet ikke at Først og Sist med den charmerende Fredrik Skavlan tas opp tidligere på kvelden, allerede klokken 19.00. Ole Paus, to steder på én gang. Vel var han en kunstner, men han var vel ingen magiker. Men så, to uker senere, filmer et overvåkningskamera følgende opptrinn. En bil kommer kjørende. Ole Paus går ut av bilen og inn på senteret. Men 20 sekunder senere kommer en ny Ole Paus ut av bilen. Tar seg en røyk. Og så etter ytterligere 20 sekunder kommer den første Ole Pausen tilbake igjen. Han har en diskusjon med den andre Ole Pausen, før de begge setter seg inn i bilen og kjører sammen av gårde. Ole Paus nektet først å stille opp på dette intervjuet. Men etter at vi la våre fakta frem, valgte han å legge kortene på bordet og stå frem med sannheten. Bli derfor med og hils på Ole, Ole og Ole Paus. Med de kravene som stilles til entertainer og artister i Norge i dag, så har det vært helt umulig for et enkelt menneske å makte de oppgavene. Bare mediebiten er jo mer enn et enkelt menneske klarer å håndtere, faktisk. Ja, og vel så det, faktisk. Men akkurat når det gjelder medier, så er det jo han som tar den største støyten her, da. Ja, det er jeg som tar den største biten av media. Ja, når det gjelder kirken homofil, da. Det er litt min spesialitet, men ja. Ja, hallo. Ja, hva jeg mener om kirkens forhold til homofili, ja, det kan jeg godt uttale meg om. Jeg bare venter litt øyeblikk her. Kirken må jo akseptere homofili. Ja, så lenge de homofile praktiserer. Ja, det har jo... De må praktisere, bare de ikke overdriver. Jeg må stoppe innvandringen, ja, absolutt. Bare ikke... Ja, kom igjen. Ikke stoppe. Bare stoppe litt, og så la det komme. Det som kanskje er litt dumt er at jeg egentlig har en ganske fin stemme. Det er... Å, bli hos meg, nå er det nattestid. Men vi må liksom legge... Ah, ja, jo, men vi må legge litt av den dårligste her, og det er jo deg, Ole. Å, bli hos meg, nå er det aftentid. Er det blitt så ille, ja? Da må jeg justere meg litt, jeg har sunget opp så bra, jeg. Det å være tre Ole Pauser krever innordningsevne og en vilje til å inngå kompromisser. Ja, da sier vi det. Ja, jeg er veldig glad i deg også. Ja, da har vi blitt sammen med Anita Skorgan, jeg håper det. Det var koselig. Ja. Har du blitt sammen med Anbjørn, Lien? Nei, jo på en måte, men det vil Anbjørn forstå. Altså. Det andre, ok, det er bra. Hvem har så lyst til å sove hos Anita natt? Skal jeg gjøre det? Ja, du kommer med kongen i anteiken din, da. Lager masse bråk og krangling. Det er slutt. Jeg håper det, ja. Ja, da. Jeg kan godt gjøre det. Greit. Du burde kanskje ikke sitte og si det her, men det er ikke bare vi som er flere enn en, altså. Nei, hun Wenche Foss, hun er jo fire. Ja, hun døde, tror jeg, så nå er de visst bare tre. Ja, det er jo ikke noen tvil om at det er en del som er for mange. Nei, klart, det er jo Banukari, der er jo 12, så der er jo en normal kapasitet. Og vi sier godnatt til de tre Ole Pausene, og ønsker dem lykke til videre i sitt utrettelige arbeid for å refse, underholde og synse.
og bunnet den fast i... Spør som meg, skulle ikke jeg vært hjemme hos Anita? Da må jeg bare springe. Du må springe med det, så ja. Få ha på den pysen, kan du ikke ta en annen? Ok, da kan du legge deg litt ned.